I det den luka gikk gjennom, da gikk det opp for meg. Nå skal det skje. Og akkurat nå kom nervene. Å, herregud. Foran oss. Han var rett over oss, altså. 3-4 meter, kanskje. Flyet for sidelengs i sidevinden, og likevel så satt jeg og justert. Og det at de klarte å utføre alle manøvrene som en stor bevegelse. Det var som om det var en svær organisme. Mens jeg nøt frihetsfølelsen og begynte å forberede meg på 6,5G, var det noe som begynte å endre seg. Målet ble plutselig ikke så viktig. Supposed to split formation to make individual maneuvering. Unfortunately, we were forced to complete our exercise and land. But it sometimes happens. Det jeg aldri ser noen signal mer på. Jeg skjønner ikke at jentene greide 5G. Det helt kaputt. Hva skal en si til det her, da? Jeg har det bra nå, da. Nå føler jeg meg frisk som en fisk. Men sånn er det jo etter at jeg spyr. Da har jeg det bra som aldri før. Fikk med meg en liten souvenir.